bounce, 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 nigga. Come on, bounce, come on, bounce. Hjertelig velkommen, Sarpsborg 08 og Fredrikstad til Østfoldhallen og denne prestisjetunge kampen i funball. Jeg forsterker Fredrikstad. Henrik, bli med på Sarpsborg 08. Grunnen til at du er Fredrikstad er vel fordi at mora di er født på Fredrikstad sykehus? Var ikke det vi jo, og det er, derfor så har jeg en naturlig link til Fredrikstad. Ja. Og det er vel også grunnen til at du har Sarpsborg. Jeg har vel aldri vært i Sarpsborg, men det er visst jævlig ålreit der, har jeg skjønt da. Og som vanlig så har vi jo vår husdommer Ole Herman Borgan. Velkommen, dommer for dagen. Ja, takk. Hva er det vi kan vente oss av regler? I dag, gutter, så skal du få lov til å ha kroppskontakt. Ja. Så i dag er det bare å kjøre på. Ja. Hvor hardt kan vi liksom gønne? Kjør på, gutter. Ok, greit. Dette er jo strålende. Bounce, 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 nigga. Come on, bounce, come on, bounce, bounce. Come on, bounce, bitches. Come on, bounce. Come on, bounce. Come on, bounce. Nå er dommeren klar, Kristian. Ja, vi er klare. Vi får skjerpe oss. Kom igjen, kjør på. Kom igjen, nå! Der er vi i gang, ja. Der er vi i gang, ja. Ber at du skjuter. Oi, sånn, så er det en ettersleng, er ikke det? Nei, da, han er for... Han kom seg opp igjen. Det er bra, Golden. Fortsett, fortsett. Da får vi ikke taken. Ufattelig lavt tempo til å være... Kan vi ha en mulighet der, da? Nei, vi har ikke det. Nei, nei, nei. Veldig bra, Ernest. Kjør, spør videre. Kjør, kjør. Gå inn. Glimrende! Nei! Kjempetaklig. Her er det mye grisespill. Der, kom igjen. Kom igjen, kjør på. Her, ja. Oi! Sandwich! Sandwich! Kjetil Berge, Kjetil, han er luring! Ja da! Ja, langt siden! Oi, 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 og den er vanskelig å gjøre noe med. Gordon, du må jobbe! Ja, kjøtt nå den da! Er det mulig? Oi, oi, Henrik, er det best da? Gordon, du må jobbe igjen! Så får du gå og bytte! Ja, så er vi! Se på kommentarik, se på kommentarik! Kom igjen nå! Nei, ja! Oi, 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 for et møte han får med Nord fotball igjen! Det blir jo ikke noe særlig sliten og varm. Fette helvete. Åh, så her er vi. Nå er vi fantastisk fotball. Nå henger det ikke med, Sven-Erik Nygaard. Se der, da! Nå er vi jo fantastisk bak der igjen! Sett for å spille deg videre nå, da! Nå! Nei! Det er bra, gutta! Jeg er jo på en måte helt... Og så spiller vi den ute i retterommet, og så flikker jeg den videre, og så støter den målet. Tarik på hel volley! Tarik skyter! Åh, like utenfor! Og der! Ja, vi får være fornøyde med 0-0. Ja, dere hadde en par på slutten der, Kristian, men tør jeg det? Ja, men tør jeg det, så er jo en av kjøren. Ok, gutta, dette er ikke bra nok. Vi tar mann før ball. Ser vi det kommer en ball, så se rundt. Er det en mann der? Fei han unna banen, og så ta ballen. Dette klarer vi. Kom igjen, gutta. Dette går bra. Høy! Kom igjen. Nei, og så bomma vi på han! Ja, nå må vi kjøre. Oi, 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 oi! Nå koker det. Nå er det fysisk. Nå koker det. Nå er det fysisk. To mot en. Så tippet vi der glimrende, så kommer Asker der. Så må vi passe der! Nei, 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 nei! Ja! Ja! Er kise! Så skjer det! Deilig, altså! Nå må vi komme i gang igjen, Nomi! Vi kjører dans! Nå har vi muligheten. Bare kjør, Henrik! Bare kjør, nå spiller det! Oi! Veldig bra! Gå, nå kjører det! Skal du prøve et skudd, Ole, så spiller du mot Elvestad. Så får vi den tilbake, da! Ja, da! Kjære gol! Kjære gol, og hjelpe som fortjent! Henrik Elvestad er det faktisk som regisserer hele angrepet. Midten! Rett foran! Vi tar der, ja! Sett fart, Golden! Oi, jeg vil ikke se forskjellen på en veltrenet idrettskropp og en programleder. Så har vi en lang ball oppover. Kan vi få gjort noe? Gå da, Henrik! Gå, Henrik! Gå, Henrik! Gå, Henrik! Gå, Henrik! Nei! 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 Nei
herregud, klokken vi! Det er corner, corner! Hva ser vi der? Er det noe tull? Det er en straffe! Det er straffe! Ja, bra! Nå er det faktisk sånn, Kristian Bredvik, at han plutselig dømte for knuff med ballongen. Hva skjer nå? Er det Golden som skal ta han? Vær så snill, vær så snill. Neida. Vær så snill! Ja! Deilig, og så kjører vi dans. Da kommer dansen. Opp og der. Og så kjører vi den. Det skal være moro. Nå tror jeg det er det luring. Altså, skyter dere. Og der er det slutten. Der har vi vunnet. Der har vi vunnet. Og det er så deilig. Der har vi slått Sarpsborg igjen. Så der har vi slått Sarpsborg i lotto, og det var så viktig. Den viser meg mest i Østfold. Så har Freisa faktisk vunnet for første gang i karrieren. Nei, karrieren? De slo dere her i treningskampen. Vi slo dere her i treningskampen. Ja, men det her er det obligatorisk kamp. Ja, treningskampen. Den var ikke obligatorisk. Å nei, så de mener du noe som er. Å nei, selvfølgelig. Men som jeg sier, en gang så blir det. Come on, bounce, niggas.